Iván, Koutsotheodórou, Stéfanos, Tsákonas, and Ággelos, Aggelákis. Belarus in lane number 5, Yury Melnikov, Yury Banukino, Alexander Linik, and Ivan Dimar. In lane number 6, Germany, Christian Blum, Alexander Kosenkow, Till Helmke, Martin Keller. And in lane number 7, Spanish team, Iván Mocholí, Orkatz, Beitia, Ángel, David Rodríguez, and Daniel Molowny. First leg runner, Mocholí for Spain. And we are ready, 4x100m for men. First out, 2 heat. Tyskerne har strålende stafettlag og gode vekslinger. Går med det norske laget da. Ja, sliter litt, gjør vi det. På denne etappen altså. Carlsen løper individuelt her, Tormod Jotnes Larsen. Overlater pinnen nede I svingen til Alexander Carlsen fra gul her. Men Norge I øyeblikket på siste plass. Skal vi se om vi kan greie å ta den? Ja, og sånn som Tormod Jotnes Larsen faktisk som løper denne etappen. Og så løper Kristian Settumskri Vokstad inn for Norge. Vi ser om vi kan greie å knipe en... oss her, men det ser ut som det Tyskland som vinner foran Finland. Germany wins to Finland and Spain, as far as we can tell.